Hei, i dag har jeg tenkt å vise frem Browzine, en tidsskrifttjeneste vi tilbyr her på Universitetsbiblioteket. Browzine kommer som app, er tilgjengelig på PC, på Mac, på iPhone, på Android, på iPad og så videre. Her går jeg inn på Browzine på iPaden, og her har vi en liste over alle tidsskriftene sortert etter emne. Så da kan jeg gå inn på mitt favorittemne, som er medisin og helsefag, og her er det sortert under underemner, og her kan jeg gå inn på for eksempel medisinsk biologi. Her kommer det da opp en liste med forskjellige tidsskrifter under et emne, medisinsk mikrobiologi og så videre, og jeg kan gå inn på et tidsskrift, åpne det, og legge det til i min bokhylle. Da trykker jeg på Add to my bookshelf, og så kan jeg bestemme hvor jeg vil ha det. For å finne det tilbake, så går jeg inn på my bookshelf, og ser at der ligger biomarkers. Jeg kan gå inn på det, og da kommer innholdsfortegnelsen til siste hefte opp. Jeg har tilgang til tidligere hefter via Available Issues, og kan gå tilbake og finne fram til et tidligere hefte. Her er alle artiklene lastet opp, og jeg kan trykke på en for å få tilgang til fulltekst. Dette forutsetter at jeg er koblet på UiO via VPN eller Wi-Fi. Her har vi fått tilgang til fullteksten, og da kan jeg lese hele artikkelen her sånn, eller jeg kan lagre den til senere bruk for å lese den på hytta eller på trikken. Da trykker jeg på Save Article, og den blir lagt til i mine lagrede artikler. For å finne fram til de, så går jeg tilbake til startmenyen og går inn på Saved Articles, og her ligger alle mine lagrede artikler. Og det var biomarkers jeg var inne på, så da kan jeg gå inn på den og åpne den. Herfra kan jeg også sende artikkelen til meg selv på e-post. Jeg kan sende den til referansehåndteringsverktøy, og jeg kan dele den på sosiale medier som Facebook og Twitter.